Vi har hatt 2 fine bibeltimer med Jørgen Tønnesen, og han har tatt oss med på en vandring når det gjelder Abraham. Og jeg skal fortsette litt. Så mye av det jeg hadde tenkt å si, det skal jeg legge til siden, så skal jeg gå inn på, for han var inne på 1. Mosebok 24, og vi skal lese de siste versene der, i 1. Mosebok 24, vers 63. 1. Mosebok 24, vers 63, der står det slik i Jesu navn. Og så er det fint å finne det fram. Det er veldig spesielt når du er nede i Israel, i de messianske menighetene. De har Bibel med, og det er en veldig sterk bibelundervisning. Så Bibelen, den er med i møtene, så den må vi få med. 1. Mosebok 24, vers 63. Han stoppet litt der, så da skal jeg gå litt videre. Ved kveldstid gikk Isak ut på marken for hans stille stund. Da han løftet blikket, ble han var kameler som kom. Rebekka så opp, og da han fikk øye på Isak, skyndte hun seg og steg ned av kamelen. Og hun sa til tjeneren, «Hvem er den mannen som kommer oss i møte på marken?» Tjeneren sa, «Det er min herre». Da tok hun sløret og dekket seg. Tjeneren fortalte seg Isak om alt det han hadde utrettet. Så førte Isak Rebekka inn i sin mor Saras telt. Hun ble hans hustru, og han hadde henne kjær. Slik fant Isak trøst i sorgen over sin mor. Ber vi, Herre, om din nåde. Vi ber om din visdom, og vi ber om at du får tale til våre hjerter ved ditt ord og ved din gode, hellige ånd. Amen. Ved kveldstid, står det, gikk Isak ut. Og jeg tror vi er kommet til en ny kveldstid. Det ser vi i dag veldig tydelig. Vi er ikke bare inne i en kveldstid, vi er inne i midnattstiden. Og så fikk vi en fin innføring hvordan Rebekka svarte ja, og Eliezer er et bilde på den hellige ånd, og han førte Rebekka til Isak. Og det var der som Jørgen stoppet. Og da vil jeg si til deg og meg, når Isak gikk ut denne kvelden på marken, så får han øye på kamelene. Jeg tror han dro litt kjensel på, dette er det noe kjent ved. Og det underlige var det at Rebekka, når hun får øye, for det står i vers 64, Rebekka, hun ser opp, og så får hun øye på Isak. Og så sier hun til tjeneren, hvem er den mann som kommer oss i møte? Og da vil jeg spørre, visste ikke Rebekka hvem Isak var? Hun hadde aldri sett han, aldri møtt han, men den Eliezer, som er et bilde på den hellige ånd, hadde malt fram Isak. Og det var bare det at når Rebekka fikk øye på Isak, så kjente han igjen. Men han var mye flottere enn det som Eliezer hadde maktet å fortelle. Hvem er denne mannen? Da gjør Rebekka noe når hun får greie på, det er Eliezers herre. Det er din kommende ektemann. Da står det med Rebekka, hun dekket seg til. Og hva er det et bilde på? Nå skulle ikke hun være tiltrekkende på noen annen mann. Nå var det Isak. Nå var det bare Isak. Og så står det noe fint om Isak. Han førte Rebekka inn i sin mor Saras telt. Hun ble hans hustru, og han hadde henne kjær. Og så står det veldig interessant, nå kan vi holde en interessant bibeltime, jeg skal bare stå inn på. Slik fant Isak trøst i sorgen over sin mor. Isak er jo et bilde på Kristus. Rebekka et bilde på menigheten. Men Sara er et bilde på Israel. Hva var det Israel gjorde? De vendte Gud ryggen. De tok ikke imot. Han kom til sine egne, hans egne tok ikke imot ham. Det var jødenes store tragedie. Men hva sier Romerbrevet? Har Gud forkastet jødene? Langt derifra. Er han ferdig med dette folket? Langt derifra. De er elsket på grunn av Abraham, Isak og Jakob av fedrene. Men Isak fant trøst i sorgen over sin mor, som jødene
vendte han ryggen, så har nå Jesus menigheten. Og da skal jeg ta deg med til Efeserbrevet. Og der i Efeserbrevet, det 2. kapittel, så sier han der i vers 12, kom i hus igjen. Husk at dere på den tid var uten Kristus. Det var vår situasjon. Vi var utestengt fra Israels borgerrett. Uten Kristus, utestengt fra Israels borgerrett. Vi var fremmede for paktene, og du vet, jødene hadde fått Abrahamspakten, de hadde fått lovpakten, de hadde fått kongepakten, de hadde fått en nye pakt, og så videre. Så jødene har fått 5-6 forskjellige pakter. Det var vi utestengt og fremmede for med deres løfte. Vi var uten håp, og vi var uten Gud i verden. Det var vår situasjon. Det var den situasjonen vi var kommet i. Men, så sier han i vers 13, men nå i Kristus, Jesus, er dere som før var langt borte, vi er kommet nær til ved Kristi blod. Halleluja. Kommet nær til. Hvor nær er vi? Vi er så nær som han er. Og noe av dette er det vi har også en parallell til Lukas 15. I Lukas 15 møter du 2 brødre. Den bortkomne og den hjemmeværende. Den bortkomne sønnen, hvem er det? Det er vi som sitter her. Den hjemmeværende, hvem er det? Det er jødene. Når den bortkomne kommer hjem, så slakter far gjøkalven og holder fest. Og så kommer den hjemmeværende hjem og opplever det er fest i hjemmet. Og han lurer på hva som er skjedd. Jo, din bror er kommet hjem. Hva sier denne eldste broren når faren kommer ut? Så sier han, når denne din sønn kommer hjem. Han sier ikke når bror min kommer hjem, men når denne din sønn kommer hjem. Da slakter du gjøkalven. Hva er det Jesus sier? Eller hva er det far sier, som er et bilde på Jesus? Hva er det han sier til den hjemmeværende? Sønn, sier han, alt mitt, det er ditt. Det var dette den hjemmeværende sønn ikke så. Og det er dette jødene i dag heller ikke ser. Det er de som har paktene, fedrene, løftene. Og fra dem er Kristus kommet etter kjødet. Men hva var det vi hadde? Vi hadde ingenting. Men så sier han her i Efeserbrevet, og Efeserbrevet understreker veldig sterkt, og så sier han, i ham har han utvalgt oss før verdens grunnvoll ble lagt. Og i de brevene så møter du 7 ganger utvalgt før verdens grunnvoll ble lagt. Det går på menigheten. Men utvalgt fra verdens grunnvoll ble lagt, det møter du 3 ganger. Det går på Israel. Og her er det han sier videre, vi er utvalgt i ham. I vers 7, i ham har vi forløsningen. Og i vers 17, i ham har vi fått del i arven. For vi hadde jo ingenting. Og så sier han i vers 13, i ham har også dere, da dere fikk høre sannhetens ord, evangeliet om deres frelse. Ja, i ham har også dere kommet til troen for til innsel den hellige ånd som var lovt. Og så går vi tilbake til det 2. kapittel. Og hva sier han der? Han sier at vi nå i Kristus, som var langt borte, kommer ned til, og så sier han er vår fred, sier han i vers 15. Han som gjorde de 2 til 1. Og hvem er de 2? Det er jøde, og det er hedning. De 2 har han gjort til 1. Og så har han avskaffet en lov som kommer bud og forskrifter. Og så sier han i vers 16, forliker den begge med Gud på korset, der drepte han fiendskapet. Men fiendskapet mellom jøde og hedning, det lever i beste velgående. Dessverre. I kristen sammenheng så møter jeg igjen og igjen. Ja, vi har ikke noe mot jødene. Vi støtter også jødene menn, sier de. Alle disse menn.
Ja, hva mener du, sa jeg til henne. Ja, men det er ikke alt Israel gjør som er rett. Nei, men hvilket land gjør alt rett? Gjør Norge det? Nei, det gjør det jo ikke. Nei, hvorfor skal vi ha et annet målestokk på Israel, som er en sekulær stat, enn det vi har på vårt eget land? Vi bør jo først feie for vår egen dør. Jeg kommer litt mer inn på det. Og derfor går han videre, så sier han i vers 22 her i det andre kapitlet, i ham er også dere sammen med de andre, sammen med jødene, bygd opp til en Guds bolig i ånden. De jødene som har fått troen på Jesus Kristus. Og så kommer han inn på, i det 3. kapitlet, vers 6, hedningene er medarvinger. Og vi hadde en predikantsamling for et par år siden et sted. Og så kom jeg inn på at vi er medarvinger. Hvem er arvingene? Og så var det en prest og en annen bibellærer som sa arvingene, det er vi kristne. Og langt ifra seg. Og da skal jeg si temperaturen kom opp. Jo, det er vi som er arvingene. Nei, sa hedninger, vi hedninger, det er vi som er medarvinger. Det er jødene som er arvingene. Ja, har du belegg for det da? Ja, det har jeg seg. Slå opp i Romerbrevet 9, det er vers 4, som jeg siterte nå for en liten stund siden. Det var jødene som hadde paktene, fedrene, løftene, gudstjenesten. Det var de som hadde alt. Hva hadde vi? Ingenting. Og det er noe av dette som gjør at vi står i takknemlighetsgjeld til dette folket. Og når vi da går til Romerbrevet, i det 3. kapittel, så sier han slik, og jeg synes det er veldig flott i vers 1. Men igjen, det er en rød klut det nå sier, også for mange teologer. For det står i Romerne 3:1, hva fortrinn har da jøden? Og i fjor, i forbindelse med Gaza-krigen for halvannet år siden. Ja, det er vel snart 2 år siden. Ikke det, tiden går så fort. 2014. Ja. Så var Trond Bakkevik, han er prost i Oslo, han var intervjuet på radioen, sammen med Espen Ottesen. Og så sier da Espen Ottesen, vi må ikke glemme sånn, at jødene har mange løfter i Gamle testamentet. Og da freste denne prosten til, og så sier han, jødene har ingen løfter, så langt jeg ser det. Det er et land og et folk på lik linje med alle de andre arabiske nasjoner der nede i Midtøsten. Da tenkte jeg, tenk at du har så mange år med teologisk utdannelse, og er så åndelig blind. En tragedie. Og den samme Trond Bakkevik, vet du hva han sa nå på mandag, i forbindelse med hva kirka nå har gått inn for, med å ville vie innkjønnede. Så sier denne Trond Bakkevik, og når du sier ting offentlig, så kan du ta det offentlig, for å sette det i perspektiv, så sier denne prosten i Oslo, jeg har jo tro på at Den hellige åndsånd kan rettlede oss hvis vi er på feil spor, sa. Ja, tenkte jeg, da må du være åpen for Den hellige ånd nå, og bli korrigert. Men når en blind skal lede en blind, da blir det tragisk. Jeg skal slippe noe av det, og så skal vi gå inn litt på det som er dagens situasjon, for å trekke litt inn. Så du får med deg også litt av det fra møtet i kveld. I Esekiel 36, det er jo det vi kaller for Israels gjenreisningskapittel. Det var en delegasjon fra EU som var nede i Jerusalem og besøkte noen steder i Israel for 3 år siden. Og så skulle de møte da i Jerusalem en av de gamle rabbinerne. Og denne delegasjonen på en 20-25 EU-topper, de satt da, og så kommer denne rabbineren inn. Og så sier denne rabbineren,
kikket på dem, så sa han, Bibelen forteller, og begynner med, i begynnelsen så skapte Gud himmel og jord. Og så kikket han på dem, så sa han, skjønner dere det? Det er Gud som har skapt himmel og jord. Og han var veldig myndig, så han ville ha de til å gi et nikk om de var enige. Og det måtte de bare gi et nikk tilbake. Jo, de skjønte det, at Gud hadde skapt himmel og jord. Og så fortsatte denne rabbineren, så sier han, hvis det er Gud som har skapt himmel og jord, så bestemmer vel han over alt det han har skapt. Ja, de var jo enige i det også. Ja vel, sier han, da leser vi her i 1. Mosebok 12, at Gud tok ut en mann som heter Abraham. Han ga han landløfter, og hvis det er Gud som har gitt oss landet, hvilken myndighet har dere som er her, som er foran meg, til å være med og dele opp landet? Og de måtte sitte der skolerett for denne myndige rabbineren. Og du skjønner, det er jo noe av dette som er viktig å understreke. Jødene er det eneste folket som har fått løfte om land. Er du klar over det? Det eneste folket som har fått løfte om land. Jødene er det eneste folket i hele verden som har fått løfte om en frelser. Ikke de hedninger. Det var derfor Jesus måtte si til kvinnen, det er Johannes 4, frelsen kommer fra jødene. Det var en rabbiner som nevnte denne uka her, jeg tror det var på mandag eller tirsdag, så nevnte denne rabbineren, denne i Israel, Europa snakker om en krise. Der er ingen krise, sa han. Og jeg tenkte, hva mener du nå? Så la oss se videre hva han har sagt. Europa burde følge med. Og Europa burde ha lært og forstått at det de snakker om krise, det har vi levd med her i Israel og i Midtøsten i årtider. Og Europa og Europas ledere og verdens ledere, de er blinde for at konflikten i Midtøsten mellom Sunni og Shia, den har vært i hundrevis av år siden. Og problemet er, der Sunni har vært sterkest, der undertrykker de Shia. Der Shia, muslimene har vært sterkest, der undertrykker de Sunni. Den konflikten har vært i Midtøsten i 1400 år siden. Og så sier han, det Europa nå opplever, er det vi i Israel har advart mot. For nå flytter noe av problemene som vi har her nede, de får nå Europa smake med den veldige utfordringen som de mange millioner muslimer nå vil prege Europas byer og lender. Har han rett? Jeg tror også det er viktig å understreke at de fleste av de som kommer i dag fra Syria, er ikke de som har det vanskelig. Det er de som sitter igjen. Og er ikke det underlig at ingen moskeer i hele landet vårt vil ta en eneste muslim inn til overnatting, men vi åpner våre lærsteder, kirker og bedehus. Er ikke det et tankekors? Er ikke det underlig at er det katastrofer omkring, også i de muslimske landene, så løfter de ikke en hånd. Det er Vesten som må på banen, og alltid er det Israel som er det første landet til å være der for å strekke ut en hånd. Er ikke det underlig? Hva er det dette folket har vært? Bare til velsignelse. Hva har de fått igjen?
bare fordømmelse. Før jeg går inn på det i Esekiel, så får jeg stadig spørsmål. Det som skjer i dag med Syria, det som skjer i dag i Midtøsten, står det noe om det? Ja, for det første, når det gjelder det som skjer med Syria, så står det veldig tydelig i Jeremias det 17. kapittel, i om forlatelse i Jesaja det 17. kapittel, og der sier han, og dette sto også helt konkret referert i Aftenposten i februar, så sto det første verset her, nesten ordrett, i Aftenposten, over 2 sider. Og der står det i Jesaja det 17. kapittel, vers 1. Se, Damaskus skal opphøre å være en by, og bli en ruinhaug. Og der sto i Aftenposten, Damaskus er i ferd med å bli lagt i ruiner. Da tenkte jeg på det verset her. Men det som nå skjer med den veldige folkeforflytningen, hvor 10 millioner er på flukt både i og utenfor Syria, så står det noe i Jeremias, det 49. kapittel. Og der sier han slik, i vers 23, som du kan lese, og der kommer han inn på det som vi ser veldig konkret i dag. Jeremias 49, og fra vers 23. Om Damaskus, sier han, Hamat og Arpad er blitt til skamme, for de har hørt en ond melding, de forgår av angst, i havet det uro, det kan ikke være stille. Hvilket hav er det han taler om her? Jeg tror først og fremst det er folkehavet. Og så sier han, Damaskus er motløs, hun vender seg til flukt, forferdelse har grepet henne, angst og veer har grepet henne som den fødende kvinne. Hvor den er forlatt, den lovpriste stad, min gledesby, stemmer det? Så sier han noe om de unge mennene. Derfor skal hennes unge menn falle på gaten, alle krigsmennene skal tilintetgjøres på den dag, sier Herren, herskernes Gud. Her har du noe av hva Syria i dag opplever. Og midt i dette så ligger da det lille landet Israel som det eneste demokratiet som klarer å stå imot den veldige bufferen. Og en av ministrene i Jordan, han sa i forrige uke, hvis Israel faller, da faller hele Midtøsten sammen. Men Israel skal ikke falle. Vet du hvorfor det? Han sover ikke, og han slumrer ikke, han som er Israels vokter. Skal du stoppe nå i Esekiel 36, det er rett inn i hva vi opplever i dag. Det kan ikke sies noe mer konkret enn det vi leser der. Og Esekiel 36, det er jo interessant og verdt mange bibeltimer, men Esekiel 36, den begynner slik. Hør Herrens ord, står det. Det er Israels fjell. Og hva er Israels fjell? Det er Judea og Samaria. De gamle bibelske kjerneområdene, hvor 90% av alle stedsnavnene i Bibelen er hentet fra Judea og Samaria. Og så kommer det. Fordi fienden ropte ha-ha ved dere sa, de evige hauger er blitt vår eiendom. Og det er det vi ser i dag. Judea og Samaria delt inn i A, B og C. A- og B-områdene er rensket for jøder. Ingen jøder har rett til å komme inn i de områdene. Araberne selv har ansvaret for sikkerhet og følge opp med politiet og de tingene. Men i C-områdene, der bor jødene. Men også araberne. For overalt der jødene bor, der er araberne velkommen. Men der jødene må ut, og der stedene er renska for jøder, og araberne har overtatt, der er ingen jøder lenger velkommen, og så kaller de Israel en apartheidstat. Ja, hva sier han her? De skal tro løgnen. Og så sier han i vers 3, fordi de ødelegger og lengter etter å sluke der fra alle kanter, så der kan bli andre for seg eiendom, og fordi der kommer på tunge og lepper og i ondt rykte blant folk. Jødene har aldri vært i så miskreditt som det vi opplever i dag. Og ikke det er underlig. Er du klar over fra 1945 til år 2000, altså 55 år, så har araberverden tatt liv av 51 millioner av sine egne. På
På 55 år har araberverden tatt liv av 51 millioner av sine egne. Dette er fakta. Og det er en tragedie. Men så skal jeg ta det med fra vers 19, hvor Gud sier: «Jeg spredte dem blant folkene, og de ble spredt omkring i landene. Etter deres ferd og deres gjerninger dømte jeg dem.» Det er Guds dom over dette folket. Og så står det: «Da de kom til de folk som de kom til, vanhellige de mitt hellige navn, og det ble sagt om dem: dette er Herrens folk. Likevel måtte de dra ut av hans land. Det gjorde meg ondt for mitt hellige navn.» Det er Gud som sier dette. «Som Israels hus er den vanhellige blant de folk som de var kommet til. Derfor skal du si til Israels hus, så sier Herren, ikke for deres skyld, Israels hus, gjør jeg det, men for mitt hellige navns skyld. Det som dere er vanhellige blant de folk som dere er kommet til.» Og så sier han vers 23, «Jeg, sier han, vil hellige mitt store navn.» Og så nevner han 4 interessante hovedting. For da kommer han først inn på, han skal dra de tilbake i vers 24. «Jeg vil hente dere fra folkene, samle dere fra landene, og jeg vil la dere komme til deres eget land», sier han. Så Israels land, det er jødenes eget land. Og det er viktig at vi løfter det veldig tydelig fram. Og det var en som kom til meg, så sa han det: «Gordon, du skjønner det, du kan ikke drive og så bruke Bibelen når du snakker med ufrelste mennesker om Israel.» Nei vel, sa jeg. Vet du hva? Det er det dummeste jeg har hørt. Sier du det samme til muslimene, for de bruker Koranen? Og så skal jeg ikke bruke Bibelen. Bruker de Koranen, sa han? Ja, visst gjør de det. Vet du hva statsminister Netanyahu sa? Det står i det forrige nummeret av Karmel. Det er Bibelen og løftene som er røttene for folket vårt til landet. Uten Bibelen og løftene er vi ingenting. Og da bør vi bruke Bibelen fremodig. Det er jo dette som er grunnlaget. Det er det ene. Dra de tilbake. Det andre er hvordan han skal forvandle dette folket. Det står fra vers 25. Han skal strenke rent vann på dem, så de blir rene fra alle deres urenheter. Han skal rense de fra alle motbydelige avguder. Og så sier han i vers 26, han skal gi det et nytt hjerte, ta bort stenhjertet, og gi det et kjødhjerte. Og vers 27, min ånd vil jeg gi inn i dere, og jeg vil gjøre det så at dere følger mine bud. Og så vers 28, dere skal bo i det landet jeg ga deres fedre, dere skal være mitt folk, og jeg vil være deres Gud. Og så sier han, jeg vil fri dere, sier han, fra alle deres urenheter. Og så har du den nye blomstringstiden som skal komme over dette landet, videre fra vers 29. Han skal kalle på kornet og grøden, og hungersnød skal ikke komme over dere. Og det er jo underlig når det gjelder dette folket. De har aldri manglet mat. I dag er de 8,4 millioner i dette landet, med 1,7 millioner arabere. Nærmere 400 000 andre, sammen med denne 6,5 millioner jøder. Israel har aldri manglet mat. De er selvforsynt med hele husholdningen. Hvorfor det? Jo, vers 30, jeg skal øke trærnes frukt og markens grøde, sier han. Og så kommer han inn på hvordan dette folket skal omvende seg, vers 31 og 32. Og så sier han da i det siste, og det er det jeg synes er veldig flott, det er selve, han viser han er garantisten i vers 36. Herren har sagt det, Herren har sagt det, og jeg skal gjøre det. Ser du hvor fast det? Han står bak sine løfter.
til dette folket med et ja og med et amen. Søndag den 13. Da var sabbatsåret omme. Mandag den 14. gikk vi inn i et jubelår. Hvert 15 år et jubelår. Og hva var det de skulle gjøre i jubelåret? Da skulle de ettergi gjeld. Og vet du hva, på mandag, eller den 14., så ettergav Israel 22 000 som ikke kunne betale gjelda sin. Tenk om DNB kunne gjort det. Og hva er det med dette folket? Ifra den 13. september til nå tirsdag den 22. Da var jødene inn igjen i 10 dager, og de bekjente synder. Og de som var ute med havet, og liksom hev utover havet syndene for å rense seg, for å gjøre seg klar til tirsdag kveld den 22. i denne morgenen her, som var på tirsdag kveld. Da gikk Yom Kippur, den helligste dagen for jødene, den gikk inn. Og hva opplevde de? Jo, de har opplevd terror og vanskeligheter der i Jerusalem, denne Yom Kippur-høytiden. Hva var det som skjedde i 73? Da var det denne berømmelige Yom Kippur-krigen, og Syria gikk til angrep i nord, og Egypt gikk til angrep i sør. 10 dager, de 10 første dagene, i 73 så det ut som Israel ville bli slått sønder og sammen. Men den 10. dagen kom det et vendepunkt. Og vet du hva vendepunktet var? Overrabbineren i Jerusalem, han samlet skarene. Og foran vestmuren så var det over 100 000 mennesker som var samlet. Der sto overrabbineren og leste opp et langt synderegister, hvor han ropte til Gud og ba om tilgivelse for folkets synder, og ba Gud seg nåde til nasjonen. Den dagen snudde krigen, og Israel begynte å stå tilbake både i nord og i sør, og tok jo langt inn i Syria, og drev egypterne langt, langt ned i Sinai-ørkenen. Hvorfor det? Gud stred for dette folket. Og jeg skal ta deg med nå og lese 2 underlige vers for deg, som viser at dette folket er så annerledes enn alle andre. I Salme 147, vers 19, så sier han slik. Salme 147, vers 19. Han kunngjorde for Jakob sitt ord, for Israel sine bud og sine lover. Slik har han ikke gjort mot noe hedningefolk. Hans lover kjenner de ikke, sier han. Og så tar jeg det med til Amos. Og der i Amos så understreker han noe veldig alvorlig. Og det han sier der i Amos, i det 3. kapittel, der gir han et løfte til dette folket som er veldig spesielt. I Amos 3, vers 2. Bare dere vil jeg kjennes ved blant alle jordens etter. Tenk på det. Gud sier, bare dere, sier han til dette folket, vil jeg kjennes ved blant alle jordens etter. Og så kommer det. Derfor vil jeg hjemsøke dere for alle deres misgjerninger. Det er derfor når terroren rammer Israel, de har det vanskelig, da står rabbinerne fram og roper, Gud, si nåde til vår nasjon. Vi følger ikke dine bud. Vi vender deg ryggen. Vær oss nådig, Gud. Var det noen som gjorde det etter 22. juli i Norge? Jeg tror vi trenger å skjønne den tiden vi er inne i, og nå til slutt. I Matteus 25 så står det der i vers 13, våg derfor. Hvorfor det? Dere kjenner ikke dagen eller timen. Og så skal jeg ta deg med til 1. Korinterne, det 16. kapittel,
og så skal du få 4 slags søvn nå i endetiden. 1. Korinterne 16, vers 13. I det ene verset så sier han slik, 1. Korinterne 16, 13. Våg, sier han. Stå fast i troen. Vær mandige. Vær sterke. Hva taler det om? Det første, våg. Det taler om synden og dødens søvn. Stå fast i troen. Hva taler det om? Lunkenhetens søvn. Det er lett å komme inn i lunkenhet. Men stå fast i troen. Det var troen som djevelen ville sikte hos Peter. Men Jesus sa, jeg ba for deg. Det tredje, vær mandig. Hva går det på? Det er ruselsens søvn. At du tør stå rakrygget i denne tid, når de forskjellige vindene blåser, så er du mandig, og du står der som en vekter på muren med dine bønner og med dine forbønner. Og så sier han det siste, vær sterke. Hva taler det om? Midnattens søvn. Og det er den vi er inne i nå. Er du klar over at søvn og drøm, det hører nøye sammen? Søvn og drøm hører nøye sammen. Den som sover, han spiser ikke. Så hvis ikke du åpner Bibelen og tar til deg, og har dine stille stunder, da er du kommet inn i søvnen. Og da lyder det, våkn opp, våk, for vi kjenner ikke dagen eller timen. Når vi ser hva som skjer i dag i Midtøsten, når vi ser det etiske og moralske forfallet også i vårt eget land, når vi ser de mange tegn som går i oppfyllelse rett for våre øyne, da sier Paulus til romerne i 13, da vi kjenner tiden, må vi våkne opp av søvne, for frelsen er nærmere nå enn den gang vi kom til troen. Vet du hva vi trenger? Vi trenger et væromslag over vår nasjon. Og vet du hva? Det må begynne med oss, vi som er frelst. At vi kjenner nøden og roper, begynn med meg. Jesus, vi ber i kveld om at du vil holde eftermøte med oss. Ber om at du vil få tale til oss. Ber om at du vil se nåde til vår nasjon. Ser du i nåde til Israel som er presset fra så mange hold. Hjelp denne nasjonen, Herre. Vi bare ber om at du vil se nåde. Og vi ber, Herre, for den arabiske verden. Vi takker deg for hva som skjer i de messianske menighetene som vokser. Og takk for seiersrapporter fra Egypt og Libya, Syria, midt i lidelsene, så roper skarer på deg. Og vi bare ber, Herre, om at du vil hjelpe oss, vi som er samlet her på Aunastrand i denne kveldsstund, at vi skjønner tiden, at vi forstår hvor vi er hen i endetidsbildet, at ikke dagen skal komme over raskende på oss, men vi er reiseklar, billetten i orden, lampene brenner, og vi kjenner forventningene i vårt indre. Når du kommer, så skal vi bli med nåde. Dere, Herre, velsign du de som er samlet i denne kveldsstund her inne i dette møtelokalet. Tal til oss, Herre. Senk alvoret ned over oss, et hellig alvor. Og vi ønsker et væromslag over vår nasjon. Og vi ber, begynn med din menighet. La det sønderknuste forgripe oss, Herre. At vi faller i selverkjennelse. Ja, Herre, kanskje vi trenger å rope, gi oss tårene tilbake. La oss bekjenne nøden legges ned over oss, Herre. Nøden for bønnebarna.
Nøden for bygda, nøden for byen, nøden for den åndelige situasjonen. Og vi ber for den norske kirke som det knaker, og det raser i grunnvollene. Og vi vet det begynner ofte der, og det går videre inn i frikirkeligheten. Hjelp oss, Herre, du reiser opp mange som vil stille seg til vern for landet, Herre. Velsign de mange prester som står der i dag, rakrygget. Velsign, Herre, grunnfjellet i kirken som lider i dag. La de få kjenne nøden, driver de på kne. Og vi kjenner fellesskap, at vi vil rope, si nåde til vår nasjon. Forbarm deg, Herre, for navnet ditt skyld.